tre årsklasser her, altså 16, 17, 18-åringer. Der andre omgang I gang. Det Tormund Werksdal som sparker I gang den. Jørgensen må se første ball forsvinne over seg. Harald Nilsen Tangen pakkes godt inn, og så slipper Brunnespilleren. Han slipper veldig tidlig der, så dommeren lar han gå faktisk. Det var vel ett frispark I forrige omgang, så gikk motsatt vei, så da det 1-1. Det 1-1 på det, og to feil gjør jo som kjent I dommerverdenen. En, det blir null I hvert fall. Her det Viking som rett og slett må opp og frem her, ligger under med to mål. Det så enkelt som det. Viking må opp og score mål I det Ivar Øydvin blir sendt ut på løpetur. Hestad tatt plass på venstre siden på midtbanen ser det ut til. Han finner Harald Nilsen Tangen over Lotto, så det nok et dårlig touch av Harald Nilsen Tangen I avgjørende posisjon. Hadde en også på tampen av første omgang når Viking kombinerte fint. Nå også spredt I ballen unna for Harald Nilsen Tangen. Fin involvering av Nils von Lotto, så litt unøyaktig av Nilsen Tangen igjen. Det jo sånne spillere som må gjøre det. Han trener med A-laget fast. Han landslagsspiller, I hvert fall I vannskorpa. Så det liksom der kvaliteten må være. Det. Du var inne på det her rett før vi gikk på I pausa, Kalle, at flere spillere som spilte på Viking 2 tidligere I uka, så det kan hende at det blir litt tunge bein utover andre gangen her også for hjemmelaget. Det kan det være, og så det tredje gang en ball ruller når Viking tar dødball, så det jo det, det lærer vi 12-åringer, det ikke? Jo, det. Nå noterer vi den, at ballen kan ikke settes I gang når den ruller I det. Sander Haugen skal slå det frisparket, legger litt mer kraft I det denne gangen. Sørli Henriksen vaker på bakre stolpe, men der det jo såpass mange Brynnes-spillere også, så den går inn til Brynnes gode keeper, Oskar Gåseland, som hadde en meget kvalifisert redning like før pause. Målskårer Dalby som vinner for Bryne. Så blir den upresis. Tobias Dalby, født 2002, så han mange år foran seg. Frispark, Nilsen Tangen. Det ser ut, Kalle, her som om Viking har lagt om til tre bak. Med Husebø til høyre, Sørli Henriksen I midten og Moxnes venstre og Hestad og Valotto som wingbacker. Jeg synes nesten det kan se sånn ut. En 3-5-2. Mulig at det en 3-5-2. Med Øydvin og Bergersen på topp. Vil ha mer, ja det var helt rett. Litt dårlig vinkel og litt langt unna det innlegget der, Jesper. Moxnes. Da vil de prøve å brette ut Bryne-forsvaret ytterligere, ja. Med veldig breie kanter I Maximilian Hestad og Nils Valotto. Og så har de da to spisser I boksen, Bergesen og Øydvin, og da svarer de på det vi etterlyste, men flere spisser I boksen. Det kan bli en kjekk omgang. Spennende grep det fra duoen Thomas Pereira og Tommy Bergesen. Bergesen da far til Adrian Bergersen, Pereira far til Adrian Pereira som storspiller for A-laget om dagen. I det Viking ikke får frispark. Det burde, det nesten dommeren spiller veldig dårlig, fordi Ivar Øydvin spiller, kombinerer med Harald Nilsen Tangen og venter på en vegg tilbake, men blir felt I det veggen blir stått. Det burde dommeren sett, det var ganske dårlig. Da er det minus. Ja. Han fra Årvoll, da. Så de har importert dommeren fra Østlandet. Jeg vet ikke om nivået dårligere. Jorudalen de vant at det kan smelle litt, så Bulland lar den passere. Da det ball på banen, I tillegg til den som skal spilles med. Så kan vi se om noen får med seg det. Ingen ballgutter, sånn sett så det lite liter og stas, selv om det en åttendelsfinale I junior NM her. Viking igjen på litt små marginer. Det var det som startet angrepet som førte til Brynes andre scoring. Jeg tror det greit at Viking skal jage scoring og at de I hvert fall sørger for at de har marginer på sin side når de skal begynne å spille seg ut eller sette I gang her. For Bryne har vist at de effektive når de får muligheten, altså. Upresist sentralt fra Viking igjen. Og det jo selvfølgelig fordi Bryne gjør det trangt, så det ikke bare for at det dårlig kvalitet, men Bryne veldig stramt og bra organisert bakover.
det. Verkstad. Jørn Hagen jo en tidligere spiller. Fortid både I Brydene og Sandnesulf. For TV Aftenbladet publikummet da, som vi også selvfølgelig henvender oss til, kunne se han I aksjon. Da vi sendte Austrått mot Hama I lokalfotballen direkte før sommeren. Jørn Hagen som etter kampen dro hjem for å ta seg glass saft og dra rett på posten for å sortere post. Nå leder han Brynne I kamp mot Viking. Anders Him I oppvarming for Viking. Sønn av Svein Arne Him, tidligere storspiller. En mot en, Adrian Bergersen. På seg målskåret Øfsteng, går I kroppen Øfsteng, leser det. Det meget bra forsvarsspill av Brynnespilleren. Meget bra forsvarsspill. Og så har Bryne litt flyt akkurat der, for det små marginer. Kommer innbytter Jørgensen. Ser det, vi snakker om 3-5-2-kallet, nå kan det plutselig se ut som det rett og slett bare Moxnes og Husilva som har byttet posisjon også. Jeg vet ikke, det Valotto så offensiv, så noen ganger kan det se ut som han wingback, andre ganger så trekker han helt tilbake I det som kan se ut som forsvarsfire. Vi får se litt hvordan det... Nei, jeg tror du har rett at det en treer bak. Ja, at han bare trekker ned, ja. Ja, for det tre utgangs, så både Jesper, Moxnes og Sebastian Sølle-Henriksen stoppere, og William Husebø kan spille stopper, så jeg tror det tre bak. Jørgensen. Vinner den ut til innkast for Brynne. Uggland, den Ruggland, den fin. Oi, det frispark. Øfsteng med rett ut med armen. Det var tøft utpå her nå. Ja. Jeg fikk Maximilian Hestad seg en, men det var en helt ren takling. Det var Sondre Svalestad Hovland som delte ut en. Harald Nilsen Tangen da, og får en fin, fin mulighet. Harald Nilsen Tangen, men avslutningen blir for enkel for Brynes gode keeper Oskar Gåsland. Presist innlegg fra Valotto til Harald Nilsen Tangen. Vi har etterlyst presisjon, og der kom det. Det var rett på, og Gåsland var trygg. Beveger seg bra på streken. Ja, han trengte ikke å slenge seg all verden. Han sto I god posisjon. Svalestad Hovland. Duell med Sander Haugen. Haugen skjermer den ut for innkastet, tar det tidlig. Så det... Det var litt rart, for det var fordel Viking. Ja. Men ok. Ikke så veldig fordel for å på egen halvdel, så det greit. Det mye en mot en dueller nå, så Bryne tett oppe I midten. Og det mye energi I dette Bryne-laget. Det. Ola Mæland får frispark I duellen med Harald Nilsen Tangen. Harna til, det skrudd opp et knepp I nærkampene her nå. Det jo et oppgjør mellom Viking og Brynne, da skal det jo være av med silkehandsken og på med arbeidshandskene. Det det forteller fotballhistorien alt om. Hestad, fint til Ivar Øydvin. Stikker Bergersen, får ikke den, slår ikke på første bevegelsen, og så stopper det litt opp der, og så det angrepet ødelagt. Det kunne ha prøvd Bergersen der. Bergersen veldig interessert, men det ikke alltid han får ballene å jobbe med. Jeg tror han veldig påskudd. Valotto har spilt en god kamp, og så det skuddmulighet for Brynne, og det en meget kvalifisert redning av Trym Ur. Det vel Herman Ruggland som fyrer løs fra langt hold. Den ballen ser ut til å dra litt utover mot siden, men der ligger Trym Ur og får gitt til hjørnespark. Bra skudd, bra redning. Helt riktig. Hjørnespark Brynne. Nummer 5. 5-2 I hjørnespark til Brynne. Ruggland går ut for å... Det færre folk I boksen nå, dere ser det. Ja, og litt mer luft mellom båtene, vann mellom båtene der også. Henges opp den, og så kommer, det Øfsteng da, som kommer til avslutning? Det var det ikke. Var det tvillingbror Ruggland, muligens?
Nå Ivar Øydvind på, og han speedy. Bra passning. Nå det overtall på høyre. Jørgensen, Harald Nilsen Tangen, og så blir det misforståelse igjen. Jørgensen veldig oppgitt over at det ikke stemmer. Valotto plukker opp. Harald Nilsen Tangen spiller fint ut til Valotto. Innlegget kommer. Rugland gir til hjørnespark. Det tas i fra solsvingen. Men Oskar Gåsland står i skyggen nå, for nå solen så lav. Så det var fordel Bryne på banevalget. Her det. Bergersen som skal slå den med sin venstre fot. Med kraft i den. Og det ikke så langt unna den nytt hjørnespark for Viking. Det ser den, kaller vi etterlyset det, før pause. Når den kommer ordentlig svingt inn, så blir det noe helt annet med en gang. Det var en megen god corner, slått på første stolpe. Der det masse folk, så det egentlig bare dytte ballen i mål. Men det kom et brynende hod i veien. Nok en gang, men den går... kommer ikke frem. Det blir utspill fra Oskar Gåsland. Syns vi var inne på det også første gang. Bryne virker godt forberedt her. Har gjort leksa si Jørn Hagen og Espen Unnheim nede på Bryne-benken. Dvergsdal går en liten brytekamp. Dvergsdal igjen. Herman Rugland sentralt på Bryne-midten har vært veldig god. Veldig klok fotballspiller, bra skuddfot, bra duellspiller, styrer kampen litt. Ja, og så holder du på å bli for nonchalant der, Øvsteng, men redder seg inn. Det Viking forstår alvoret, for nå jobbes det hardt på midten også, og det for å få ballen tilbake, altså gjenvinning. En avgjørende fase her nå. Hvordan Melland, det strålende spill, og så klarer Husebø å komme på. Haugen, Hesta ut til Ivar Øydin, som har vært mer involvert i starten på andre omgang her. Klarer du å finne luka til å få avsluttet den? Nilsen Tangen forsøker seg, men den går litt sånn pingpong mellom spillere der. Dvergsdal hedder bare den opp, og så har Sølje Henriksen bra kontroll. Nå blir det nesten en mot en mellom Bryne-angriperne og Vikingforsvaret. Så Viking satser ganske offensivt nå. Passer 10 minutter av andre omgang. Valotto søker den tanken her. Skjønner hva han mener. Det egentlig bra, men det kommer litt lite løp fra de to spissene mot et flatt, hardt innlegg. Litt avventende der, de to på topp hos Viking. Moxnes i duell med Dvergsdal. Dvergsdal har størrelse, han er sterk, så det ikke så lett å bryne seg på han i lufta. Haugen ut til Valotto. Så spretter den forbi Valotto. Begge lag med spillere i oppvarming. Valotto tar med Husebø. Langt opp fra Voksnes. Valotto holder den i spill. Kommer innlegget da. Der bare Brune midtstopper Simen Hove. Slår bare den ut igjen. Valotto holder ballen i spill igjen. Litt snålt at det ikke angripes på første stolpe der. Nilsen Tangen, den fint, innbytter Jørgensen. Og drar av to mann, og så klarer Bryne å klore seg fast likevel. Rugland inne og hjelper til der, og så får de klarert. Da spiller Nils Valotto nesten høyre ving. Ja. Ja, han vel egentlig en høyre kant, men det forteller litt om hvor offensiv oppstillingen i andre omgang her. Megebra Nilsen Tangen går på headingen, går meter til side. Megebra oppspill fra Jesper Moxnes. Han har en slepen venstre fot. Kanskje har han Nilsen Tangen